Då det store jordskjelvet gikk utenfor Japan for noen år siden, ble det en halv time etter registrert noen underlige stående bølger innover langs Sognefjorden, 8000 kilometer fra jordskjelvet. Og det var jo oppsiktsvekkende, fordi at fjordene, en del mindre sidefjorder til for eksempel Sognefjorden, de kom i bevegelse. Og vi fikk bølger, stående bølger, så folk observerte og filmet faktisk også. Ja, hva var det som egentlig skjedde? Ja, det som skjer er jo at jordskjelvet forplantet seg fra Japan og kommer da forplantet seg egentlig over hele jordkloden. Og signalet da kommer også til Norge. Og da er det såpass mye energi i den delen av svingningene og jordskjelvbevegelsene at det faktisk fjorda som peker mot Japan, noen sier fjorda der, de begynner å svinge slik det her, lite grann, ørlite grann. Vi snakker kanskje bare om en centimeter. Ingen personer ville merke jordskjelvet når det kom. Men den bevegelsen der, var nok det at vattnet på en fjordside ble ytt litt den ene veien, og så forplantet det seg bort på den andre siden, og da beveget den siden seg med jordskjelvet den andre veien, og så får vattnet den andre veien. Og slik bygde det seg opp slik at vi faktisk fikk synlige bølger, og ikke bare synlige bølger, men vi fikk relativt store bølger. Så her ble det stående bølger nærmest da, i Sognefjorden? Ja. Ikke i selve hovedfjorden, men i sidefjorden. Jaha. Og folk observerte dette her. Dette var jo på et tidspunkt, altså jordskjelvet i Japan, da skjedde kvart på skjev norsk tid om morgenen. Og første jordskjelvbølger mot Norge, den kom 2 minutter på skjev. Og kvart ved skjev, så begynte fjorden å svinge, altså bølger begynte å bevege seg, forplante seg. Hvordan vet du dette så godt da? Stod du der og så på? Nei, jeg stod ikke så på. Men det var faktisk mange som satt og åt frokost og kjekk utover fjorden og observerte at dette skjedde. Og folk forteller at de aldri opplevde fjorden på den måten her. Og det var for noen var det en litt skremmende opplevelse. Mm-hmm. Ja, for det var blikkene stilt denne dagen. Ja, og det var vel det som var så heldig at vi har fått så god data på denne saken. Det var at det var helt blikkstilt. Og så var det på et tidspunkt der folk var vakne og oppe. Og så er det det at nå har alle et lite kamera i lomma, mobilkamera. Slik at dette fenomenet ble filmet på 3 forskjellige plasser. Hvor da? Ute i Framfjorden, på Leikanger og i Flom. Mhm. Mm-hmm. Indre del av Sognefjorden. Men det var altså så tydelige bølger at folk reagerte og tok fram kameraet sitt? Ja, dette var tydelige bølger. Og når jeg analyserte filmen, så ser jeg at fra bølgedal til bølgetopp, så snakker vi om 1,2 til 1,5 meter forskjell. Og det ser ut som en liten tsunami. Altså, det er det lange bølget, så vattnet fosser innover, så er det litt i elvra, inn mot strandi, og så går det ut av det. Mm-hmm. Og så kommer det inn av det. Det er en mini-tsunami, altså? Ja, rett og slett en mini-tsunami. Og dette observerte folk? Dette observerte folk. Folk gikk tur med hånden om morgenen til Saugra. Folk så bodde ned for sjøen. Men du ble jo koblet inn ganske tidlig som geolog, som fagmann, men du skjønte ikke helt hva det var for noe. Nei. Fordi etter den dagen, når jordskjelvet skjedde, så fikk jeg varsel på... Jeg hadde e-postvarsel, så jeg får alle tsunamivarsel som blir sendt ut. Og da skjønte jeg at dette i Japan kommer til å bli stort. Og da satt jeg hele, fra klokka var slik 8, så satt jeg med hovedet inn i skjermen og prøvde å følge med i Japan. Og prøvde å forstå hva som skjedde der. Og jeg ble også bidd av media til å forklare litt. For det kom jo tidlig ut filmer som visste de enorme ødeleggelsene. Og da fikk jeg også en forespørsel fra NRK Sogn og Fjordraden om at en ute i Framfjorden hadde filmet noe i bølge som såg merkelig ut. Og da tenkte jeg at nå begynner folk å se bølger rundt om... På høylys da? På høylys, ja.
utifra det de hadde hørt i nyheten. Og når jeg så da, jeg tenkte, ja, ok, jeg får ta og kikke på denne filmen, ja. Og da så jeg at det var langbølger, altså det, var ikke, det hadde ingenting med storm eller vind å gjøre. Dette var langbølger ting. Og da trodde jeg at det var en, jeg trodde det var en tsunami. Og men jeg trodde det var en, at det var skapt av et undersjøisk ras lokalt ute i Framfjorden, der så det, den første observasjonen kom. Og det var den, og da sa jeg også til journalister, så visste de at folk hadde observert noe, så sa jeg at det må antageligvis være en undersjøisk ras. Men så kom det stadig flere observasjoner utover dagen. Ja, det var nettopp det de gjorde. Det var jo da journalister i lokalavisen fikk jo flere henvendelser fra folk som også hadde sett i andre fjorder. Og da begynte jeg å tenke på at det fikk jeg ikke til å rime seg, altså. For da måtte jeg flytte dette her raset, og jeg måtte lage det enda større. Og det klaffet ikke, altså. Fordi at fenomenet var observert bare noen plasser i noen fjorder, ikke sant? Mm-hmm. Det var noe da, så det ringte seg ikke, altså. Så det var faktisk først sent på kvelden den dagen at jeg tenkte at dette her må ha noe med jordskjelv å gjøre. Mm. Men det at du ikke har bølgeskvulp alle steder innover fjorden, hvorfor det? Nei, det henger sammen med at fjorden må, altså dette bølgefenomenet er, altså forplantningen av bølger fra en side av fjorden og til bort på den andre siden, må klaffe helt med svingningen til jordskjelv. Altså til hvordan fjordsiden beveger seg. Og forplantningen av disse bølgene er avhengig av to ting. Det er hvor djupt det er. Til djupere er det, til raskere går bølger. Og så er det hvor lang tid, hvor brei er fjorden er. Hvor lang tid teker det før bølger kommer over. Slik at det må passe, ikke helt, men i alle fall noenlunde må det passe. Slik at når mye av bølger kommer bort på den andre siden, så stemmer det med jordskjelvet at det gir en liten nytt på den andre siden. Så det oppstår en form for resonans. Det er grunnen til at noen fjorder kommer det i, og noen fjorder kommer det ikke i. Og så er det også at mye av jordskjelv, altså den største delen av energien på en måte jordskjelv, må klaffe med på tvers av fjorden. Slik at de fjordene som hadde retning mot Japan, det er de fjordene der vi ser svingningene. Så det er mye som skal klaffe av det, hva? Liksom. Ja, for dette her hadde vi altså tre kameraer som fikk filmet dette. Ja, og det er første gangen at slik, vi kaller disse bølgen for Seiches. Og at det er første gangen at i slik et naturlig system at den har filmet fenomenet. En kan jo lage det i en balje, ikke sant? Du kan jo selv eksperimentere i et lite svømmebasseng eller noe. Men i en slik storskala setting i en fjord, det har ikke vært filmet før. Og det er unike nå, er at på slike mobilkamera så har du også klokka. Ikke sant? Så du vet, og du kan analysere filmen og finne ut hvor tid fenomenet oppstår. Du kan finne ut perioden på bølgen, altså hvor lang tid det er mellom bølgetopp til neste bølgetopp. Utifra en brygge og så videre, så kan du si noe om hvor stor bølgen er. Men det som forundrer meg er at hvor langt er det fra Sognefjorden til epicenter, holdt jeg på å si, i Japan? Ja, det er over 8000 kilometer. 8000 kilometer? Ja. Da er det for meg ganske ufattelig at på en måte fjordene begynner å svinge. Ja. Kan du si litt om hva slags bølger det egentlig er som blir utløst i et sånt enormt jordskjelv? Ja, så i et jordskjelv så er det flere typer bølger som sprer seg utover. Ifra der plassen der så disse store platene beveger seg. Og det er to typer bølger, og de forplanter seg innover i jordkloden. Og de vil da etter kort komme ut mot overflata og komme ut. Og den første bølgetypen som kommer først, det er det vi kaller for P-bølger. Og de bølgene, det er slike bølger, når jeg har snakket nå her med strekke og komprimere luft, det er den typen bølger at de beveger seg på denne måten her. Det er den første bølgen som kommer, og seismografen da, som står ute i gulen i Ytterøy, den første bevegelsen vil være en
komme rett opp av jordskorpa på en måte. Og så går det, i dette tilfellet her, så går det vel omtrent 10 minutter, og så kommer en ny bølgepuls fra Japan. Den også har gått gjennom jorda. Ja. Og den beveges på tvers av forplantningsretningen. Og når den kommer opp, så vil den seismiske stasjonen da bevege seg mest i horisontal plan, enten nord, sør eller øst, vest. Alt etter retningen. Ja, for du har en seismisk stasjon ute i enden av Sognefjorden. Ja. Forholdsvis nær disse plassene der du hatt kameraene, eller der kameraene var, som da registrerte disse bølgene. Ja, slik at vi hadde liksom, vi visste at da hadde vi på en måte fasit på altså, hvordan er det jord beveger seg. Da har vi brukt den stasjonen. Og selv om den ligger ute ved munningene og Sognefjorden, så tror vi at det er nok så nært da som vi registrerer inne. Og, så er det tredje bølge som kommer, men den kommer langs overflata. Nettopp. Den kommer langs jordskorpa. Og det er den bølgetypen som rister, altså alle jordskjelv som gir skade på bygninger og på folk og hus, og de forplantes langs jordskorpa. Da beveger jordskorpa seg sant, opp og ned bortover. Og når den bølger, og da tenker jeg 15 minutter senere, så kommer den til Sogn eller til Vestlandet. Og da svinger seismografen både opp og ned til CS. Og de bølgene er de som har størst utslag. Og de trodde hele tiden var at det var den bølgefrekvensen, altså det bølgetoget der, som kom langs jordskorpa, som skulle sette dette i gang, fordi at det er de som har størst utslag. Da visste jeg at det stemte ikke. Nei. Det var faktisk de bølgene som går på tvers, men så kommer gjennom jordskorpa, men så har mindre utslag, men så passer med frekvensen, egensvingningen til fjorden, kan du si. Det var de som setter dette i sving. Og det hadde vi aldri funnet ut hvis ikke vi hadde hatt tiden og kamera, så visste det. Så dette er et fenomen som sannsynligvis har dukket opp i flere fjorder, men som ikke har... Ja, jeg skulle jo, i alle fall fjorder så har den bredden og djupet, ikke sant? Og vi har jo så mye fjorder i Norge at det skulle vi jo forvente for rundt omkring. Andre plasser, jeg tenkte meg også at i Skottland, med alle disse her innsjøene i Skottland, så er liksom avlange kunne fange opp. Men så langt så har ikke jeg funnet at det... Og det kan ha med vær og vind å gjøre, sant? Her var det helt blikkstilt. Men dette har du publisert, dette er publisert i internasjonale tidsskrift, ja. Så nå kan forskere lese om det. Lese om det, ja. Men det var ikke små krefter som var i gang da dette jordskjelvet skjedde bort på utsida av Japan? Nei, det var enormt, vet du. Det var så stort at, og tsunamien ble så voldsomt stor, så for japanere, altså de har jo en utrolig katalog når det gjelder tsunamier bakover i tid, med skrivne kjelder langt bakover i tid. Japan? Ja, Japan er og de altså må tilbake til 800-tallet. Og det som var vanskelig å forklare for geologene, det er egentlig størrelsen på jordskjelvet. At Japan er jo et jordskjelvland. Vi vet jo da at de vil jo få og har fått masse jordskjelv opp igjennom. Men at det var så voldsomt stort. Det var enorme bevegelser og platen. Japan for eksempel flytter jo seg mange meter. Men tsunamien er jo ikke bare ting som skjer borte i Japan. Vi har jo hatt tsunamier her til Landshøy, som disse samme fjordene sikkert registrerte, og som du har jobbet mye med. Ja. Ja, og da tenker du kanskje på den aller største tsunamien, og det er Storegga-tsunamien. Storegga-tsunamien, hva er det for noe? Ja, det er en voldsomt stor tsunami som ble utløst av et enormt stort ras ute på sokkelkanten, rett ut for Ålesund, Kristiansund, Molde-området. Og der heter det Storegga, du hører kanskje på, sant, når de varsler fiskerimeldingen, så hører du Storegga bli nevnt. Og det er jo en stor kant, og det er bakkanten på dette enormt store raset. Og det er så stort at det har sett i gang en... Altså det er kanskje verdens største undersjøiske ras som vi har liksom god kunnskap om. Jeg reknet litt på volymen en gang, og da tok jeg og tok volymen involvert i raset, og så spredde det ut over et stort land. Og da tok jeg USA. Alle kjenner til at USA er et voldsomt stort land. Og da er det altså 30 centimeter
med sediment, altså ja. med Så den massa som glir ut kunne ha dekt hele USA med 30 cm. Ja, ja. Ja, så det er umulig å forstå, vet du. Så det Når skjedde dette? Dette skjedde 8150 år siden. Og da vet vi ganske godt fordi at vi har kartlagt flod, altså spor etter flodbølger langs med norske kysten i Skottland og på Shetland og rundt omkring. Og så har vi radiokarbondatert plante som ble tiknet med flodbølger. Så vi har fått en ganske god presis. Hvordan har du klart å finne disse plantene? Ja, da har vi gått i innsjøbasseng som lå nær havnivå den gangen. Og så kom flodbølger med saltvatten, og med tang og med fiskebein og så videre, og inn og opp i disse her innsjøene, og så ble det liggende at helt spesielle og kaotiske avsetninger. Fordi det ble altså, som du sier, en kjempesunami. Ja. Som var på mange, mange, mange meter. Ja, ja. Så du kan si at på Shetland for eksempel, der har vi rekonstruert at bølger må være minst 20 meter høye. Langs stor del av norske kysten så har vi funnet spor opp til 10-12 meter. Og det er det spor som du finner nå 8000 år etterpå. Antageligvis så gikk bølger høyere opp enn det. Mm. Og der finner du altså planterester som ser nesten ut som de var gravlagt i dag, ja, i går. Ja, på en lokalitet, eller på to lokaliteter faktisk, i den ene i Nordland og den andre i Troms, i Lyngen. Der har vi funnet planter som fremdeles er grønne på farge. Og det skal jo ikke gå an. Så til å begynne med, når jeg tok opp det materialet, vi har jo en liten sikker bar som vi presset ned, tok opp materialet, så sier Strønten og jeg, så var vi med og sa, nå må vi fått inn noen planter fra overflata, på denne myri som vi drar på med, for disse ser jo grønne ut på farge. Ja, for den myra, det var altså tidligere et vatten som er grodd igjen, ja. På de 8000 årene. Men ikke bare var det et vatten, men det hadde tidligere også vært en del av sjøen. Fordi at dette hadde vært en, på grunn av landhevning i Norge, så hadde dette her vært en vik eller en bukt. En grop under havoverflata. Ja. Kanskje en 10-15 meter under havnivå. Mm-hmm. Når flodbølger kom inn. Og så, jeg tror vi tok opp tre prøver, og så sa jeg at jeg tror kanskje vi må konkludere med at disse her er grønne. Og de lå jo under da, et såpass tjukt leirlag. Så har forseglet denne her og gjort det nærmest hermetisert, tror jeg. Mm. Ja. Slik at når vi åpnet dette her, så tok vi ut disse måsesteingladene. Og de så grønne ut. Og så har vi analysert innholdet, og vi finner ørsmå mengder med klorofyll. Og klorofyll, det blir jo brått ned utrolig fort. Du kan bare tenke på løv som dette på bakken, eller gras, og en blomster som visner, han blir fort brunet. Og møsseklorofyll, det er møssen også fort. Så der vi gjorde det, var å pakke det fort i aluminiumsfolie og hadde det på frysen. Og fikk det til laboratoriet, og så fikk vi analysert det. Ja. Så det var det enda, altså grønfarge i noe materiale som var 8000 år gammel. Ja, og det virker helt. Men det er denne her at det blir begravet så fort. Mm. Flodbølger kommer opp på land. Dreger med seg jord og vegetasjon og tre og så videre ut i sjøen. Og så legger det seg på botten, og så har det lagt seg da marin leire oppå. Så liksom har hermetisert det på en måte. Men du har altså leitet etter spor etter denne voldsomme tsunamien eller flodbølgen ifra langt ned nærmest Sunnhordland, ja. Og opp til Hammerfest. Helt opp. Hele, og funnet spor. Ja. Men på denne voldsomt lange strekningen så bodde jo folk på denne tida. Ja, ja. Og de bodde ikke bare, de bodde faktisk helt nye med sjøen. Steinalderboplassene langs med kysten, de er helt strandbordene. Og de levde jo av, sant? De levde jo av fisk og sel og var voldsomt knytt opp mot det maritime, på en måte. Så det er så, det må jo være en katastrofe for deg. Ja. For de opplevde akkurat som vi har lest om i den moderne tsunamien, at sjøen forsvann utover. Ja. Fisken ble liggende. Antageligvis. Og det er fordi at Storegga, sant? Norske kysten ligger jo bak Storegga-raset, og raset gikk utover.
Och då fick du ett volym som måste fyllas med vatten sånt. Så då gick sugd vatten utöver. Ja, så då gick vattnet först ni. Och så kanske så mycket som en halvtimme eller en timme steg att vattnet var lägre än dagens havnivå. Eller dåtidens havnivå. Och så steg upp att. Och då har de fått en vanvittig smäll mitt i. Ja, de var mitt ro, vet du. Och speciellt de så hade boplassene sina helt ny med. Men kan det vara att vi finner rester av disse boplassene eller av disse folka hermetiserer i denne gjørma? Ja, det hadde vært fantastisk, vet du. Ja. Omtrent som han Ötzi som ble turka ned i Alpene. Ja. Han kom, kunne finne klæ, kanskje, eller? Kanskje klæ, til og med, ikke sant, pigment, eller redskaper. Ikke bare, nå finner jeg jo fra steinalder, så finner jeg stort sett bare ikke sånn flint oppbevart, men at du rett og slett kunne finne oppbevart organisk materiale. Så visste jeg ga oss litt mer innblikk i hvordan de hadde det. Og tenk, du kunne jo drømme om å finne en mann, rett og slett, som ligger nye i leiret. Ja. Så det må være oppgave da, å leite i disse myrområdene ut mot kysten, som kan ha vært grop under havoverflata eller vatten helt ut ved strandkanten. Ja, ja. Og da burde jeg tenke utgangspunkt i der så arkeologene for eksempel har gjort et arkeologisk funn og sagt at her har vært en boplass i steinalderen. Og så gått mot sjøsida på en måte, og funnet et basseng, altså et grop der du kunne tenkt deg at det ble akkumulert. Och där ser du det är väl något av det jag har lärt med tsunamin i Japan och Sumatra, det är att otroligt mycket material blir tecknat med och ut i sjön. Du finner nästan aldrig omkomna i tsunami i Polanda, så det blir sågt ut. Arbetar du med det ända? Arbetar lite med det ända, ja. Ja. Och där så är lite mer involverat kanske, men det är att se om det finns andra tsunami jag inte liknande inte så stora och gigantiska så stora, men att det var ett andra ras så har gitt mindre tsunami. Då får du lycka till. Ja, tack för det.